Nå skal det handle om forholdet mellom FRC og det volumet hvor de nederst liggende luftveiene begynner å lukke seg, closing capacity. Her ser vi situasjonen etter et vanlig utpust. Vi har funksjonell residualkapasitet. Så puster vi ut alt vi klarer, og vi sitter da tilbake med residualvolumet. Og dere ser av figuren, her er de nederst liggende delene tonet mørkere. Det betyr at alveolene her, de er nå lukket igjen. De deltar ikke i gassvekslingen. Og så har vi det volumet som ligger imellom disse to volumene, FRC og residualvolumet. Det er closing capacity, enn det volumet hvor de nederst liggende luftveiene, alveolene, alveolegangene, begynner å lukke seg, markert da med en antydet mørkere farge nederst. Slik er det i normalsituasjonen, i hvert fall når vi står oppreist. Det som er det store poenget å demonstrere med denne forelesningen, er at funksjonell residualkapasitet, det er ikke en statisk størrelse. Det er definert blant annet ved kroppsholdning og en del tilstander som trykker på lungene utenfra. Mens closing capacity, det er mer en iboende tilstand hos den enkelte person, hos lungevevet hos den enkelte person, som gjør at når alveolene når en viss minste kritisk størrelse, så lukkes alveolene. Her har vi min FRC. Når jeg står oppreist, så kan jeg legge meg ned og sove middag på siden da. Og vil da mitt FRC være uendret? Nei, fordi mageinnholdet vil da presse diafragma oppover, og det blir mindre plass til lungene. Kanskje hvis jeg hadde litt mer pondus enn jeg har nå, større mage, kanskje jeg var også operert i magen, hadde en stor utspilt mage, så vil det bli så liten plass for lungene etter et vanlig utpust, at de nederst liggende delene av lungene lukker seg. Altså dette volumet hvor de nederst liggende delene av lungene lukker seg, det er nå større enn FRC. Hva skjer da? Jo, i det vi skal starte et nytt innpust, så er det ganske mange alveoler som ikke er med på gassvekslingen. Altså, FRC er ikke konstant, men er avhengig av forhold som bevirker den plassen lungene har i thorax. Mens closing capacity, det handler bare om at når alveolene når en minste størrelse, så lukkes de igjen på grunn av den eksisterende overflatespenningen. Her er dette illustrert med en figur. X-aksen viser alder i år. Y-aksen viser lungevolum. Den øverste rette linja viser lungevolumet FRC når en person står oppreist, sånn som meg. Den nederste rette linja viser FRC når personen ligger på sofaen og sover middag. Vi ser at da får vi en drastisk reduksjon i lungevolum. Og så ser vi at closing capacity, det er en konstant størrelse for så vidt i øyeblikket, men utover i livet så taper lungene noe av sin iboende elastisitet, slik at dette volumet blir da noe større. Det vil si at det er økt tendens til terminal lukning av de nederste luftveiene med økende alder. Og det kan forklare det faktum at hos eldre personer vil da blodet mettes dårligere med oksygen når de ligger kontra når de står. Dette blir jo enda mer uttalt ved patologiske tilstander der pasienter blir liggende i senga. Så vi skal oppsummere at FRC varierer med kroppsstilling og andre forhold som begrenser lungenes plass. Men closing capacity er en konstant størrelse, men øker da noe med alder.
Og dersom funksjonell residual kapasitet reduseres slik at de nederst liggende lungeavsnitt er lukket, vil ikke lenger alle volumene være med i ventilasjon.